Tjalla Bing Bang i YouTube. Og hjertelig velkommen til en sånn klassisk videoblogg på DAS. For de som lurer, det DAS. Det en ganske enkel grunn til at jeg lager denne videoen her, og det for å ønske dere et riktig godt nyttår. Gilt og godt nyttår, som man sier. Og så har jeg en så liten sånn begg-kampanje, fordi ikke bare noe av nyttår, men siste sjekka så har jeg 987 subscribers, nesten 1000. Jeg har vært veldig stas med 1000 subscribers før jul. Jeg sjekker veldig, jeg har drikket mye kaffe der. Så det min bønn til dere om at det blir veldig rart å se på dette speilet, så jeg ser liksom flere steder hver gang, så jeg kan se inn i kamera. Nei, det funker ikke. Så, men uansett, jeg gleder meg til det nye året. Det kommer sikkert mange bra Bjørn. Det kommer sikkert mange fine, fuck it. Det kommer sikkert mange fine videoer og sånt da. Håper jeg. Vi skal fortsette med Morrowind. Vi må befølge med Super Meat Boy. Vi skal spille med Black Ops. Og jeg har lyst til å lage litt med Hotline. Og livestream litt mer. Og da får bok liksom. Så det, forhåpentligvis skjer det en del. Så det har vært veldig fint. Hvis dere kunne delt meg i dag. Det mitt nyttårsønske. At jeg når 1000 subscribers før klokka tikker 12. Hvis jeg gjør det, så blir det en... Jeg vet ikke, vi må gjøre stas på en eller annen måte. Men uansett, riktig super, super godt nyttår. Jeg skal snu den her inn i speilet, så det større sjans for at jeg ser en filebok som jeg. Jeg føler som det her posen. Det her posen, liksom. This is the pose. Og den her blir jo da også feil vei for dere, fordi jeg litt opp. This is the... Og det klart altså å skru av kamera, så det ble et lite hakk. Men uansett, riktig super. Super takk, godt nyttår. Til lykke med det nye. Tusen takk for alle som har sett på meg det året her. Subscribe på meg, kommentert. Alt mulig sånn. Håper virkelig dere fortsetter med det i 2013. Og så... Ja, som vanlig. Bortomens hver dag. Men som vanlig, jeg veldig glad i dere. Og fra mitt hjerte, tusen takk for dette året. Og håper vi ses igjen neste år.